Hei, og velkommen tilbake igjen til Ragecraft 3! Kom og bråk. Kom og bråk, ja. Vi har laget oss et lite hidey-hole. Og skal prøve å skyte litt på han... Flemmingen. Han er rett opp. Nei, ok. Oh, ja! Jeg gikk ut feil vei! Du bare gikk ut, du! Vi har laget et lite hus, ser du. Med litt hidey-holes til å treffe dragen. Og så gikk jeg ut feil hidey-hole. Ok. Nå skjønner jeg hvorfor vi har gjester i hagen vår. De spåner på taket. Han ødelegger pressure-platen min. Takk. Du har hakket. Jeg vet. Jeg tror jeg skal lage meg litt pressure-plate å ha på meg. Jeg tror det, ja. Ja. Jeg skal ut og prøve å finne Eldregarden igjen, da. Yes. Han er der borte. Ja, jeg ser han. Jeg hadde liksom et håp om at han ikke skulle ødelegge... Resturplatus. Ja, eller andre... Oh! I'm withered. Jeg klarer å komme deg tilbake. Jeg er på vei, i alle fall. Jeg hørte døren gå, men det var jeg som tråkket på plater, ja. Jeg kommer til å ta litt tid å bli vant med, gitt. Nå ser jeg navnetaget der. Ja, I'm here. Jeg driver og skal slippe inn alt igjen nå. Men... Nå er han sikkert full helse igjen nå, da. Har han vært i nærheten, så? Ja, han har full helse igjen. Oh, goody goody! Så hvis jeg går ut her da, kan jeg skyte på han da? Ja. Jeg tror vi valgte rett hytte da. Med tanke på speed? Ja. Oh, lordy. Er du ute og løper igjen? Ja, jeg tok Guardian-tingen. Nå kan du skyte det du vil. Å, jeg trodde du aldri hadde tatt Guardian, ja. Nei, jeg er withered og alt badness. Jeg er ute og springer for å se om at jeg finner litt peace and quiet. Nei! Tull med meg! Ok, da skal jeg ut på løpetiden igjen. Jeg mistenker at de vil spåne med en gang vi begynner å treffe dem. Tok Elder Guardian. Det er bra. Jeg har bare litt ting med meg da. Ja, han hviler. Honey, I'm home! Ok. Hvis jeg setter en blokk over den der, så kanskje... Nei! Jeg føler dette her er et sånt evighetsprosjekt. Jeg mistenker at jeg ikke klarer å treffe den. Jeg tror jo du klarer å treffe den i... Au! Ok. Han spåna ikke midt i trynet mitt. Nei, det er ikke helt tatt. Bøtte med vann hadde vært fint. Sånn. Har vi sånne her nå, ja. Krap som jeg ikke skremte meg. Men det vil også si at... Nei, vi er jo ikke klart til å drepe han noe mer. Au.
Så han driver bare og spawner det han vil, han? Ja. Åh, nå ser vi ting som ødelegger. Kjenn tilbake, hei hei. Ja, det er fint. Eller Guardian er her. Eller Elder Warlock. Ja. Han er død. Bare lys. Stopp litt, ei. Oh! Jeg hadde en veldig, veldig velkomsthilsen når jeg kom tilbake igjen nå. Jeg føler liksom at dette er litt koselig nå, da. Det er en plass å gå hjem til, og... Etter en lang arbeidsdag. Ja. Det er riktig. Kan du gjøre også skyte ut på? Ja, jeg er på vei da. Jeg var bare den tingen at jeg er ikke noe god på å skyte. Det var en. Pluss der er litt skellebobs. I'll get him. Hvis jeg ikke withered to death. Han spawna inn edderkoppen. Ok. Han gjorde det. Så det. Det var jo koselig av han. Ja. Tenk om vi synes edderkoppen var veldig koselig. Jeg ser Guardian. Åja, stemmer det. Det var han jeg egentlig holdt på med. My bad. Jeg er på vei til å ta han. Ja, nå skal jeg slutte å skyte på meg. Ja, tatt han. Tek vekk litt lava. Ja. Jeg tenker liksom, jo mindre lava vi har, jo mer bedre er det. Hvis du ligger der og løper rundt. Ja. Hva for mer speed? Ok, hvor er vi? Jeg er så dårlig på å treffe. Funkai, ut igjen. What? To? Aui! Det var dårlig gjort, det. Hvilken er det du gikk til? Den... til... ja, den andre siden av deg. Sorry, jeg ble litt withered og sånt, da. Den som er lengst unna huset. Ok. Da står jeg og skyter på riktig rammene. Ja! Åh, dette var dumt. I'm kind of... okay, and kind of dead. Døde rett utenfor huset. Ok, hvor er nå, da? Ok. Kan være det var noe som forsvant deg, gitt. Hvor uvant du ikke har speed. Har du fått tak i noe av min ting? Jeg har fått tak i noe av deg, ja. Ja. Nå lander jeg nedi søppelunken min. Prøv å springe tilbake, se. Så vær litt usikker på hvilken vei som var best. Au, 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 au. Nei, jeg er bare videre, du. Altså, hue... Det var det viktigste. Sverd. Ja.
ferdig. Ser du ut til. Skal jeg komme og møte deg, kanskje? Nei, da er jeg snart tilbake. Så bare hold fort. Så kommer jeg snart. Jeg er allerede på vei tilbake. Ok, hvor da? Ned. Stigen, i midten. Kanskje lurt i og med at jeg ikke helt husker hvor jeg skulle. Lala, hvis jeg ser den store åpningen i verden. Hvor langt unna er døren da? Der er jeg. Du fant det selv altså? Ja. Fant også et hull, men det var rett fordi at da kom jeg på rett plass. Oh! Jeg tror kanskje vi skulle lage en seng her nede. Har du tenkt å ha rustningen din for å løpe videre, eller? Ja, eller kanskje det. Åh, herlig. Du har så mye søppel. Jeg vet. Oi, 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 oi. Kan vi bare ta et raskt kutt her, Sake? Ok. Ja, det ringte veldig febrilsk på døra mi. Ok, hei da. We're back! For the second time. Ja, jeg døde. Det tror jeg fått med seg. Ja, men vi fikk tilbake en ting. Yes, takk, Sake. Vær så god. Vart litt overivrig. Du har en tendens til å være overivrig og gro noen massive baller. I'm sorry. Han er her enda. Jo, ja da. Bokker. Han er ikke... Au! Han er ikke tatt et hint og dratt, liksom. Nei, jeg håper jo selvfølgelig feil vei. Ja, det holdt jeg opp å gjøre. Jeg må bli død. Uh-oh. Kjem du deg tilbake? Ja, da. Så fint, da. Baller og stål, vet du. Au. Ok. Og ville og gummi. Oi! Ja, det er en tendens til å bli vin. Ja. Da gjør ikke det med mindre, altså, med mindre vi inviterer deg, skal vi ikke si. Ja, altså, de har en tendens til å bli inn på den trykket man har trykket inn. Det ga mening. Ja, jeg skjønte veldig godt hva du mente. Norsk, vanskelig. Har vi drept deg elder-tingene? Nei, det har vi ikke. Det har vi ikke. Det er ene i hvert fall så langt unna at det kan komme. Ok, den pausen her har virkelig gjort noe med meg. Ja. Det går fint. Jeg er på vei bort til den tingen. Jeg klarer ikke å treffe engang nå. Excuse me, men den er på utsida. Utsida på borgen? Ja. Hva så på oppå borgen skyter man da? Jeg kommer ikke med dit opp. Og der var ingen stiga. Hva er det han gjør ikke den driver med? Hvorfor er det der borte å skyte? Fordi jeg er her. I midten? Aui, aui, treng litt hjelp. Aui, aui. Takk. Mangler litt mat, ser du. Det glemte kanskje å levere til hverandre. Nei, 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 det gikk bra sånn. Det var ikke det som var problemet. Det var at jeg hadde for mye til å kunne faktisk... spise etter meg. Jeg hadde for mange ting etter meg. Ja, så det var akkurat feit altså, til å spise.
Jeg liker ikke deg. Beklager. Nei da. Au. Au. Han... Han. Excuse me? Jeg fant han da, men jeg driver og skyter på han. Ok. Men det er også... Han gjør øken? Ja. Kommer du tilbake, eller? Nei, jeg stenger ganske trygt akkurat okay. For øyeblikket. Jeg stilte meg selv inn i et lite sånn skyttergrav. Kan du si meg hvorfor du skyter meg nå? Fordi du er der. En nabo her som har det veldig gøy med strandlegget sitt her, ja. Den Guardian-tingen er nede. Ok. Kjem tilbake så fort jeg kan. Så er det bare få under litt. Åh. Springer vi. Kjem på framsiden av deg. Ok. Den hadde spånet utenfor. Der er en hel lavaring utenfor brettet. Utenfor kartet. Oi, jeg traff den en gang. Au. Skal bare ha litt speed, så skal jeg gå og ta vårlokken. Prøv å se hvor lokken. Der, han er i midten, sånn cirka. Ja, jeg ser det. Der. Ok. Det blir så skummelt stille når han blir langt vekke. Så jeg tror at spillet mitt er fryst. Hva gang da? Riktig. Få stå inndørs litt da. Mens jeg venter. Sorry. Det tok litt tid. Nei, det er jo å få tilbake helse. Bare se hvor den siste gasen igjen. Gasen? Hva kommer mer enn igjen? Ja, han er der borte. Helt andre enn av brettet. Ja. Så sikkert det er borte hvor vårlokken er. Men vårlokken er flyttet på seg. Ja. Auiii! Heidi hold. Okay, going for the warlock. Okay. Eller ikke. Prøv å springe litt der. Okay.
da, det går kjempefint. Kommer du tilbake? Ja. Kan bare kvitte meg med litt ting. Så... Inventory management kan jeg gjøre senere. Jo, men ting som i... Jeg skjønte hva du mente da. Jeg ser ikke warlocken da, jeg tror kanskje jeg drepte da. Jeg ser ikke noen partikler heller, så... Kans. Nei, det var det, det var det jeg lurte på. Aui! Da er jeg på taket mitt. Ja, platt du opp. Au. Home! Ha det bra! Takk for i dag! Ha det! Ha det.